Min første stilling, det var rett og slett at jeg ble lagsekretær. Jeg heter Vigdis Rød Berntsen. Jeg er 78 år, har da vokst opp i Molde, men jeg bor i Asker. Min lagstid begynte egentlig da jeg var bitteliten. Min far var med i det første styret i 24, da laget ble startet for 100 år siden. Min første stilling, det var rett og slett at jeg ble lagsekretær. For mange av oss kom jo rett fra studiet og hadde jo sånn sett ikke noe erfaring med å skulle lede et helt lagsarbeid, sånn som vi gjorde, i hvert fall vi som var sekretærer. Laget var veldig dristig til å spørre folk, og vi merket at ordet slo rot og mennesket kom til tro. De metoder og den måten som arbeidet ble drevet på var noe som slo an, men det er alltid vanskelig å skulle kopiere det når man tenker noe framover, fordi at vi er i en annen tid. Så derfor så er det viktig, tror jeg, at laget tenker nytt. Det er tøffe tider nå å stå oppreist for et kristent standpunkt, og jeg tror noe av utfordringen ikke minst går på det etiske, hvor det å stå oppreist for synspunkter som ikke er populære, det er krevende, og da er det godt at man kan også ha et fellesskap hvor man kan stå sammen og backe hverandre opp. Jeg ser jo disse brevene som kommer, og det er veldig inspirerende å høre hvordan dere ser det nye lag startes, og nye mennesker blir trukket med og lar seg engasjere. Det er jo det vi ønsker. Flotte muligheter, men med litt tøffere utfordringer enn det vi hadde.